Mange leder. Hjertelig velkommen. Takk for sist. Så hyggelig å se så mange som projekterer vår arrangement. Mitt navn er Josef Heie, leder for Arendal Innvandrerrådet, og i godt samarbeid med Rådet for flerkulturelle minoriteter i Oslo, har vi denne dagen for oss. Temaet er veldig interessant, særlig med lokalvalg, fylkeskommune og kommunes valg. Oftere snakker vi om dere, flerkulturelle, må integrere dere i samfunnet. Men også vi kan kaste valget tilbake, og særlig når det gjelder politikken, at det er viktig arena hvor er flerkulturelle blir presentert. Engasjement er til stede, men hva er det for til å få nye flyttere og medborgere engasjere seg i politikken? Det er veldig interessant. Derfor har vi gjester fra lokal og Oslo som skal ta de punktene og fokusere på det temaet. Praktisk informasjon, vi har toaletter her ute til venstre. Det er kaffe og te til de som har lyst til å følge på. Og vi har tid fra 14:30 til 14:30. Hjertelig velkommen, og vi starter. Mitt navn er Nosizo Elise Bakwa. Jeg er leder for Rådet for flerkulturelle minoriteter i Oslo kommune. Og jeg er innmari glad for at vi også i år fikk til dette samarbeidet med Innvandrerrådet i Arendal om nettopp dette seminaret. Jeg har flere praktiske ting jeg må melde om. Siste bolken i programmet i dag er en kort spørsmålsrunde, der dere får muligheten til å stille spørsmål til alle innleggsholderne i dag. Og for å gjøre dette, så må vi ha blitt så moderne og avansert i Oslo, si. Må du ta opp mobilen, og så må du skanne den QR-koden. Når du skanner den QR-koden, så kommer du inn direkte på en side på slido.com, hvor du kan stille ditt spørsmål, og det kan du gjøre anonymt. Eller så kan du gjøre det med fullt navn, og det for obvious reasons foretrekker vi at du gjør. Men det er fortsatt valgfritt. Annen punkt på det praktiske. Seminaret i dag skal bli filmet av den norsk-somalske TV- og nettavisen Norsum. De filmer hele seansen. Og vår eminente kommunikasjonsansvarlig Miriam Nambunda kommer til å gå rundt og ta bilder og filme. Hvis det er noen som ønsker å ikke bli avbildet, så må du gjerne diskret rekke opp hånda nå, eller så kan du ta kontakt med Norsum eller Miriam. Så skal vi sørge for at ikke ditt ansikt kommer på skjerm. Vi vet at lokalpolitikere blir hetsa på tvers av religion, etnisitet, legning og kjønn. Vi vet at hele 4 av 10 lokalpolitikere har vært utsatt for hets og hatefulle ytringer. Og det viser en fersk undersøkelse som Ipsos har gjort på oppdrag fra kommunesektorens organisasjon, KS. Og denne rapporten ble lagt frem under Arendalsuka denne uka, hvor 2245 aktive lokalpolitikere har svart. Og bildet er dessverre entydig. Det er effektivt å hetse lokalpolitikere. Det er da de begynner å sensurere seg. Det er da de slutter å uttale seg, og det er dessverre også da flere velger å slutte å drive med politikk. Og vi vet at hetsen er grovest for engasjerte kvinner med minoritetsbakgrunn. Omfanget av både hatefulle ytringer og trusler er et demokratisk problem. Og likevel står vi her. Likevel kjemper vi for å få ordet og for å kreve enda større plass rundt bordet. Jeg ønsker å ønske velkommen til vår første innleggsholder i dag.
Hun er en minoritetskvinne. Hun er også tredje kandidat for Sosialistisk Venstreparti i Arendal. Hun er tidligere leder for SVs kvinnepolitiske utvalg fra perioden 2019 til 2021. Hjertelig velkommen, Amina Bitar. Tusen takk skal vi ha. Og takk for at jeg får lov til å komme og dele mine erfaringer. Selv om ikke de bare er mine erfaringer, det er alt for mange sine erfaringer. Og jeg er veldig takknemlig for at jeg har kommet hit i dag. Med fare for å snakke i salaten en gang, så registrerer jeg at det er en andel av forvåkningen som ikke er så godt representert. Men det kan vi komme tilbake til også her inne. Jeg har brukt litt tid på å lage en liten presentasjon. Ja, hvis noen har lyst til å hjelpe meg å bli flinkere til etterpå, så er det bare å komme og snakke med meg. Det er veldig gjerne mot tips. Så skal vi se. Mangfold i politikken. Hva er egentlig vitsen med det? Og gjør egentlig hat og hets noen ting? Er det ikke sånn at vi bare kan tåle det da? Gjør det noe? Har det noe å si i det store bildet? Ja, nå ser dere kanskje bare så vidt teksten der oppe. Som innleder her sa, så er det jo sånn at hetsen den hindrer oss mer enn vi liker å snakke om. Og den hindrer ikke bare den som får hetsen, den hindrer også andre som er vitne til hetsen. Så kanskje jeg ser at du får en kjempestyrk kommentar etter at du engasjerte deg i en sak. Og så kan jeg tenke at, å herre husen, se hva slags svar hun fikk. Jeg skal bare ikke si noe neste gang. Og på den måten så rammer ikke hetsen bare den som får den direkte. Den rammer samfunnet på en mye større basis. Og den rammer oss på tvers av flere bokser, som jeg liker å kalle det. Og jo flere bokser du klarer å stable, jo mer hets får du. Er du flerkulturell eller en minoritet? Er du kvinne? Er du ung? Har du en seksuell legning som mange finner provoserende? Eller har du en funksjonsnedsettelse? Ja, da er du ekstra heldig i forhold til hat og hets. Gratulerer. Og så er det jo sånn at vi har en del tall som viser også hvem er det som hetser. Nå skal jeg be deg om hjertet litt. Det er ingen premie da, dessverre. Jeg ønsker at de som tror at det er unge menn under 30 som hetser mest, de blir sittende. De andre reiser seg opp. Og nå er jeg glad for at jeg ikke hadde premie. Vel, du kan sitte ned. For dere har jo helt rett. Og jeg er kjempeglad for at dere er så kunnskapsrike. For hvem er det som hetser mest? Ikke hvite menn som plusser 40, men det er i hvert fall en majoritetsmann, en godt voksen mann, som vi gjerne sitter på nett. Det andre vi vet fra statistikk og forskning er at de ofte har falt utenfor samfunnet et eller annet vis. Kanskje var det ikke en jobb. Og vi har gjerne en historie som går tilbake i tid med utenforskap. Og jeg sier ikke dette for at vi skal forstå oss igjen på problemet, for det er ikke en løsning. Men vi må likevel se på hva kan dette gi oss av informasjon. Og når vi har snakket litt om hetsen, hva er egentlig vitsen med mangfoldet? Hvis man ser på tall fra Kommune-Norge, så pleier vi å være flinke til å si at vi har en mangfoldig stab. Det har vi, funksjonsnedsettelse, ulike ledninger, ulike bakgrunn, kultur, religiøsitet, alt kvinner, men ja, det har vi. Men hvis du går opp og ser på enhetsledere, not so much. Ganske lite. Jeg har også vært inne og sett på styrer, med lederorganisasjoner og også staten. Det er for langt for meg å komme tallene her, men de er minst like dårlige. Så her er det sånn at man trenger ikke å være lokalpolitiker for å løfte dette. Jeg er sikker på at mange av dere som sitter her der, skal gå tilbake til arbeidsplass, organisasjon eller annen forening dere er med i, og se dere selv litt i kortene. Hvordan ligger vi an?
For hvis vi alle gjør den ryddejobben, så blir skikkelig mye gjort på veldig kort tid. Så selvfølgelig ønsker jeg at alle skal bli med i politikken, men man må ikke, man kan jobbe også på andre måter. Vi trenger jo et mangfold for å løse utfordringene våre på en best mulig måte. Og da holder det ikke. Like hodet tenker ikke best. Vi trenger flere innfallsvinkler. Det gjør vi. Og er det litt sånn i forhold til tillit da? Vi trenger tillit, og vi trenger respekt for hverandre i samfunnet. Men det er ikke noe jeg bare kan komme og si. Jeg vil gjerne ha tilliten din, og jeg vil ha respekten din. Det må jeg jo fortjene på et eller annet vis. Og det er lettere for meg å ha tillit til deg, og motsatt, hvis vi menger oss litt, som vi er kjent. Derfor må vi også bruke midler på å opprettholde de møteplassene vi har, og på å skape nye. Men så er det sånn at disse møteplassene, de vokser ikke av seg selv. Og de lever ikke videre av seg selv heller. Så vi trenger flere inn, både i innvandrerråd, i minoritetsetniske råd, i forhold til funksjonsnedsettelse. Vi trenger at folk orker å engasjere seg, at de møter opp og er der, sånn som vi har gjort i dag. Veldig bra. Og så er det sånn at jeg har blitt bedt om å dele ut av min reise. Hvorfor står jeg her? Hvis jeg visste det. Men jeg vet noe. Jeg vet at jeg er oppvokst i et miljø av sterke kvinner. Noen folk måneder som sitter her i Lønnesheim. Som var med på å opprettholde. Og bygge opp faktisk en antirasistisk stiftelse her mot FNI. Vi gikk i demonstrasjonsdag. Vi gjorde så mye rart allerede da. Og jeg var bare knøtt liten. Så jeg vokste opp med en sånn høy, høy, høy. Ikke mobbe kameraten min. Og det kan vi le litt av, men det har gjort noe å gå i skjørtene rundt her og se hvordan folk har brukt tiden sin på å kjempe mot en sak som de brenner for. Og det gjelder ikke bare kvinnene i min familie, det gjelder også mennene. Det er også et viktig poeng. Vi kan ikke segregere og si at det ene betyr mer enn det andre. Engasjerte forbilder i barndommen betyr mye. Og så er det ikke bare det, men jeg fikk jobbet mye frivillighet, og så ble jeg sett av en flerkulturell kvinne som jobbet her i denne kommunen, som heter Nishi. Hun var en av få. Du kan telles på en hånd hvor mange de var. Hun kom til meg, og hun så min flerkulturelle kapital. Og spurte meg, har du lyst til å begynne å jobbe hos oss med et prosjekt? Og så rullet ballen bare videre, ikke sant? Så var jeg med å få lov til å opprette innvandrerrådet. Og jeg har fått med utrolig mye rart. Men det har begynt med nummer én, at jeg hadde forbilder. Og nummer to, at noen så kapital i det å være mangfoldig. Noen man ser kapital i det å ha en funksjonsnedsettelse. I det å være annerledes enn majoriteten. Og hvem er det som skal se den? Det må jo stort sett være de som har den kapitalen selv, først og fremst. Så de må inn. Og når det gjelder jobbing og feiling, så er det jo ganske mye rart som ikke har fungert godt. Jeg har kommet med uttalelser som jeg har tenkt i ettertid at det skulle jeg ikke sagt. Jeg skulle sagt det på en annen måte. Jeg har tråkket folk på tærne. Og jeg har fått en god del hets. Og hetsen er, som alle andre sier nå i Arnavsuka, veldig useriøs. Det er at du kan skrive et leserinnlegg om en konkret sak, og så får du en jævla fitte reise tilbake der du kom fra. Eller du er tjukk, du er stygg. Og til å begynne med så la jeg ikke så mye i det, og jeg har også anmeldt et forhold til politiet i forhold til vold, hvor jeg faktisk ble slått ned, og saken ble henlagt. Når jeg sier det, så tenker jeg at vi må fortsette å anmelde. For først da så får vi en statistikk, og vi får en handlingsplan, og vi får rettigheter i forhold til hvordan disse sakene faktisk blir fulgt opp, selv om det er utrolig nedverdigende når det blir henlagt. Og så er det også sånn at vi trenger hverandre alle sammen. Jeg skal være veldig kort nå på slutten. Vi trenger alle og enhver, på nett spesielt, men også på bussen, på butikken, når du står og venter i kø, når du ser et eller annet, når du ser at noen slenger med leppa, eller kommer med et blikk, eller gjør et eller annet sånn rart, som ikke man klarer alltid, for det kan være litt farlig å stå imot med ordene sine, så kan man gå til en person etterpå, hvis man ikke klarer å gjøre det der og da. Det var utrolig kjipt. Jeg skulle ønske du slapp å oppleve dette. Og på nett, så er det nesten enda enklere. Da er det lov å teste.
Man trenger ikke å skrive noe stygt tilbake. Man kan si noe fint til den som blir utsatt for det i stedet for. Utrolig kjipt at du opplevde dette. Jeg er ikke enig. For det gjør at vi tør å fortsette videre. Så mitt mantra til dere er, stå på, møt opp sånn som vi har gjort i dag. Hver og en av dere har en kapital som samfunnet trenger. Og gå tilbake til arbeidsplass, organisasjonsliv, og se dere selv i kortene. Hva kan vi gjøre der vi sitter? Tusen takk. Du skulle blitt voldtatt til plukkfisk, dine jævla muslimmennesker. Jævla SV-fitte. Du skulle vært drukna i Middelhavet. Dette er et par eksempler på ytringer som informanter i en rapport om hatefulle ytringer og trusler mot samfunnsdebattanter med flerkulturell bakgrunn har blitt utsatt for. En av informantene beskriver at noen skrev at jeg som neger burde klorbehandles. En annen forteller om en plakat fra den nordiske motstandsbevegelsen med en løkke hengende fra en lyktestolpe og beskjed om at det ventet oppgjør med landssvikere. Rapporten er skrevet på bakgrunn av et spørreskjema som er besvart av 40 informanter med minoritetsbakgrunn som er eller har vært synlige i samfunnsdebatten. Og det har også blitt foretatt dybdeintervjuer med 8 informanter. Og han som skal presentere noe av rapportens funn er Hatem Ben Mansour. Hatem er daglig leder for Antirasistisk senter, og han er også en utdannet jurist. Hjertelig velkommen, Hatem. Nå kommer jeg faktisk ikke til å si så direkte om rapporten, for jeg kommer til å si litt mer direkte om aktuelle hendelser. Og så må jeg kaste jakka, for jeg er litt sint. Og så blir det enda mer sint at du er blitt utsatt for vold uten at, altså at man henlegger det når folk blir slått ned, for det er faktisk, ja. Jeg kan gå litt tilbake til her om dagen, faktisk. Vi hadde en rapportlansering. Jeg tar den veldig aktuelle saken. Min kollega Sofia Rana er jo Rødt-politiker. Bystyret i Oslo. Hun blir jo ja, hetsa daglig. Og så merker vi jo det at når vi... Ja, når denne hetsen er, det er jo mot minoriteter, så er det jo ikke når man snakker om hva som helst. Det er når man snakker om det man faktisk er valgt inn som. Den stemmen du har som minoritet, det er da du får mest hets. Snakker om minoritetsperspektiv, snakker om feminisme, så er det da hetsen kommer. Hvis man bare er en på en måte vanlig politiker som er et slags ja, alibi, for å være helt ærlig, som ikke snakker om sitt eget perspektiv, så får man ikke denne hetsen. Og det er jo på en måte der vi står at det er heller ingen andre som sier fra. Altså det er alltid vi andre minoriteter som må si fra hver gang det skjer noe. Det er der problemet ligger. Jeg orker faktisk, altså, det er jo helt konkret klart, man hetses hvis man er kvinne og minoritet. Men for ganske lite i forhold til kvinner. Selv om jeg legger ut ting da, som leder på Antirasistisk senter, får jeg noen sånne latterlige og... Ja, at folk opplever at det er latterlige eller et eller annet sånt. Nå svarer jeg med en latter-emoji, og så hører jeg ikke noe mer. Mens kvinner får jo konstant trusler om vold. Masse skjønnet og seksualiserte trusler. Den biten. Så... Her er jo problemet rett og slett at vi andre som ikke mottar hetsen, er vi som er nødt til å si fra hele tiden. For det er de som er, står i det, som, hele, som altså, må si fra selv. Det er der utfordringen kommer. Ja. Her om dagen hadde jo da denne rapportlanseringen. Sofia skulle egentlig da holde presentasjonen. Men i Arendalsuka skal jo alt være åpent for alle. I hvert fall ifølge politiet. Så da mente de at alternativ media med en haug med nynazister skulle være der på vår rapportlansering. Dette er mennesker som har trua Sofia med vold. Jeg måtte så å si tvinge politiet til å foreta visitering når de skulle inn. For hetsen er ikke bare hets, altså det er trusler. Det er faktiske voldstrusler. Og så stiller de opp når man har arrangementer.
for å forhindre arrangementet. Det er jo et ytringsfrihetsproblem, og et demokratisk problem. Og politiet ikke interessert I å beskytte. Og når jeg spurte av politiet, hvor kommer dette fra, hvor det bestemt? Nei, det langt over mitt hode, altså politidirektoratet eller justisdepartementet da. Så det der problemet ligger. De slapp da inn mennesker som har truet henne med vold. Altså, og som de da, etter at jeg så å si tvang dem til å kroppsvisitere folk, beslagla gjenstander fra. Men allikevel fikk de komme inn. Og altså, de gjorde også en elendig jobb, fordi han ene hadde en slåsshandske I lomma. Så her jo problemet rett og slett at vi har et politi og et rettsvesen og påtalemyndighet som ikke følger opp når folk blir utsatt for hets og trusler. Og det det store demokratiske problemet her. Det hindrer rett og slett mennesker fra å delta I den offentlige debatten. Ikke fordi det ubehagelig, men fordi det rett og slett farlig. Ikke sant? Disse truslene og hetsen kommer ikke sånn. Det kommer alltid når man snakker om minoritetsperspektivet. Når man konfronterer utfordringer som særlig da for innvandrere, minoriteter og mangfold generelt, så kommer denne hetsen. Og for meg egentlig Arendalsuka har vært litt sånn, skal jeg være helt ærlig, litt sjokkerende for meg I år. Det første gang jeg var med I fjor, det var greit nok, men det Nei, da var det jo mer politi her, fordi trusselsituasjonen var høyere. Men I år opplever jeg det. For det første så jo Arendalsuka ganske blenda hvit, uansett. Selv om vi snakker om mangfold, så det ganske få som har en annen bakgrunn. Og så opplever jeg at det åpent for å være nazist I Norge. Og at det bare kan... Altså, nazisme en voldsideologi. En ekstremistisk ideologi hvor man ønsker å drepe mennesker og ønsker å deportere mennesker. Og når man I tillegg da har truet mennesker konkret, sånn som her, og slipper inn, og politiet da bare mener at nei, de skal være her, man skal inn, alle skal være del av samtalen. Men det ikke en del av en samtale når man truer. Ikke sant? Så dette et stort demokratisk problem, at man velger å true folk til stillhet, med støtte fra politiet og rettsvesenet og justis. Altså, jeg regner jo med at når man sier at det kommer fra toppen, så kommer det jo helt fra toppen. Da det justisdepartementet som har den endelige ansvar for det, og til syvende og sist av regjeringen. Så jeg mener at, eller jeg mener ikke, jeg mener ikke akkurat om det her. Det en helt klar ting at når man trues med vold, og da tvinges til å slippe inn de samme menneskene som har truet deg til et arrangement, så jo det et valg fra både Arendalsuka da, og politiet, politidirektoratet og justisdepartementet, om at man ønsker at mangfoldstemmene skal ties. Det faktisk det valget man tar da, for man vet at man har trua, Man vet at man kan ikke stå der da, alene som en skyteskive. Altså, det endte opp med at jeg tok presentasjonen, fordi jeg ikke blitt personlig trua. Fordi jeg mann. Jeg får nesten ingenting. Mens Sofia da tok panelsamtalen, for da var vi flere der, men hun kunne ikke stå der alene som en skyteskive. Så her det rett og slett, sånn jeg ser det, et stort demokratisk problem at når man tar opp minoritetsperspektiver som kvinne, så stenges man rett og slett ute. Og det jo ikke når man som jeg sa, et alibi og bare snakker om andre ting, at det skjer. Altså, da det litt grann, men tar du opp ting som grunnen til at du valgt inn, fordi det minoritetene som faktisk har valgt deg inn. Det, altså, som jeg snakket om nå rett før, det 80 stemmer som skiller I Oslo, liksom. Og det minoriteten som avgjør det. Det minoritetene som har valgt deg inn. Du valgt inn for å snakke om perspektivet til minoritetene, men med en gang du tar det perspektivet, angripes du, trues og hetses, og du trues såpass grovt. Og du faktisk, altså, når det trusler om vold, trusler om drap, så kan du jo faktisk ikke stå der.
Sånn det jo bare. Og når politiet og rettsvesenet ikke følger det opp, så velger man jo å ja, ta bort noens ytringsfrihet, rett og slett. Så, for du har jo ikke en ytringsfrihet hvis du ikke beskyttes. Så rett og slett det jeg opplever, og har opplevd enda sterkere nå under Arendalsuka enn tidligere, er at Norge er et land hvor vi beskytter ytringsfriheten til ytterliggående radikale ekstremismer med hat, men vi beskytter ikke ytringsfriheten til mangfold og minoritetsrepresentanter som snakker mot hatet. Og det er et enormt demokratisk problem som vi er nødt til å ta tak i. Og der er det jo Justisdepartementet, justisministeren og regjeringen som har ansvaret for å ta tak i dette. Ettersom politiet sier at de har hendene bundet på ryggen, og at de ikke kan gjøre noe. Alle skal få delta. Selv når man har truet direkte. Så min konklusjon her er vel at ytringsfrihetsfundamentalistene så langt på høyre siden så langt har vunnet, rett og slett. De greier å stille mennesker. Vi ser jo det av den statistikken og hvor mange som trekker seg fra politikken. Og majoritetsnorske politikere velger da også og se bort fra det, og ikke gjøre noe med det. De løfter jo heller ikke en finger eller sier et ord når det skjer. Det er alltid de mangfoldige som må kjempe sin egen kamp. Takk. Takk, Hatem. Det var svært rystende å høre. Sofia, du er så modig. Det er beintøft at du er her i dag. At du bruker tida di til å delta på et seminar som handler om hets og hatefulle ytringer når du nettopp har blitt utsatt for det selv. Og dette skal vi absolutt komme tilbake til, men fy faen så tøft du er. Vi står bak deg, og vi støtter deg. Så vidt jeg forstår deg riktig, Hatem, så skjedde dette her altså under denne Arendalsuka. Når er det dette skjedde? Tirsdag. Det skjedde på tirsdag. Det er notert, og dette skal vi komme tilbake til i spørsmålsrunden. Jeg tror du tar opp noe spesielt viktig som handler om dette her med disse rommene man skal tilrettelegge for å kunne ha saklige diskusjoner som er viktige, ikke sant? Ha møteplasser hvor man kan diskutere og finne fram fellesløsninger, men hvordan gjøre det og samtidig ivareta minoriteter som velger å ytre seg og jobbe politisk. Nå gir vi ordet til han som da har løsningen på dette da. Martin Brostigen er spesialkonsulent i Salto-sekretariatet for Oslo kommune og leder av prosjekt Ytringskultur på nett i velferdsetaten. Og prosjektet Martin leder handler om hvordan vi kan effektivt forebygge hatytringer, og hvordan vi kan helt konkret reagere på hatytringer vi blir utsatt for, eller blir vitne til. Vær så god, Martin. Takk for at jeg har fått lov å komme. Ja, det ble litt sånn. Nå skal vi snakke noe litt annet, men i hvert fall. Dette er et veldig viktig tema, selvfølgelig, og alvorlig tema. I velferdsetaten så har vi et prosjekt som heter Ytringskultur på nett. Fordi vi jobber jo mye med ekstremisme og radikalisering fra før. Vi har mentorprogrammer, vi har sosialarbeidere som vi jobber tett, følger opp. Vi har samarbeid, politi og kommune, og med skoler og fritidssektor for å forebygge så tidlig som mulig at den type ting skal foregå og oppstå. Som vi da så,
etter hvert at vi var ikke gode nok på nett. Altså vi er gode analoge sosialarbeidere, vi kan snakke med folk, vi kan snakke med folk om tøffe ting. Vi jobber med det stadigvæk, men vi har ikke nok kompetanse på nett, og derfor så søkte vi midler til å kunne jobbe for å sikre en bedre ytringskultur på nett. Hva kan vi egentlig gjøre? Her har vi et sitat fra Marian Nadim, som er forsker på samfunnsforskning. Hun har vært viktig i prosessen. Hun sier jo også litt sånn, vi har hørt litt om de mennene, men hun sier også at deltakerne i opprettet nettdebattene er en mer sammensatt gruppe enn karikaturen av marginalisert og lite ressurssterk mann tilsier. Dette er fra en rapport som heter Grensesoner og grenseoppganger. Hvem er de aggressive nettdebattantene? Som vi ønsker å forstå, hvem er de? Og så hadde vi en diskusjon, altså hvordan skal vi møte hat og radikalisering online, men hvordan? Og vi landet jo i møte med både politi, med enhet for mannpolitikering, med Norges institutt for menneskerettigheter vi henter på, at vi både skal prøve å balansere og være tydelig stemme mot hatefulle ytringer og hets. Vi vil ikke ha det på våre plattformer, så vi jobber aktivt mot å fjerne det. Men vi skal også være fasiliterende, reflekterende og deltakende. Da var jo spørsmålet, hvordan kan vi som kommune i samarbeid med sivilsamfunn, organisasjoner og frivilligheten bidra til en bedre ytringskultur på nett? Og da begynte vi å se på hvilke initiativer finnes. Her ser dere noe som ble arrangert av NRK Morgenbladet i 2019. Det heter da Hele Norge snakker, som er da basert på et konsept, laget av Design, som opplevde så mye hat og hets, det er en tysk avis, i sine kommentarfelt. At de lagde en slags Tinder-app for politikk. Du møter da en du er helt uenig med, helt frivillig, til en kafésamtale om politiske spørsmål. Og det de sa var jo da at 80% fra de samtalene var fornøyde med samtalen, og 60% holdt kontakt med samtalepartneren, og 90% vil delta igjen. Og det er også da støttet av forskning ved Universitetet i Bonn, som da, her er Armin Falk, professor i økonomi, som sier at bare en kort samtale kan bidra til å dempe polariseringen, at man trygg arena hvor man møter en man er helt uenig med, trekker folk ut av dette og tilbyr en trygg arena for de som ønsker det selv, og skaper trygt rom for en bedre uenighetskultur. Så vi har et todelt fokus. Fokus på selv som kommune. Vi må styrke vår kunnskap. Nei, vi er ikke gode nok. Vi har ikke vært gode nok på dette. Så vi måtte styrke vår kunnskap. Hvordan gjør NRK modereringsteamene der? Hvordan tenker vi Norges institutt for menneskerettigheter om dette? Hvordan, hvilket spillerom har vi? Politiet har sin rolle. Hva skal vi ha som kommune? Vi har jo litt to forskjellige roller. Og så har vi fokus på aktiviteter ut mot våre innbyggere. Og så har vi en handlingsplan som heter Ord betyr noe. Handlingsplan mot hatefulle ytringer og holdninger. Som dette er forankret i, og den er viktig i Oslo kommune at vi har sånne handlingsplaner som følges opp og ikke blir i skrivebordskuffen, fordi at vi er en veldig stor kommune, vi er 15 kommuner i en kommune, og sånne planer som er forpliktende, det er viktig for at noe skal skje i hele organisasjonen vår. Og vi er da under SATO-modellen som dere kjenner til. Her ser dere noen av de digitale seminarene vi hadde for ansatte. Vi kontaktet alle som jobber med kommunikasjon, i fritidssektoren, alle mulige som har med barn og unge å gjøre, som jobber på NAV-kontoret og så videre. Var velkommen til disse. Vi snakket med NRK om hvilke erfaringer de har med sin moderering. De har jo døgnkontinuerlig moderering, og til og med begynt å trekke seg ut av Facebook og så videre, fordi de ønsker å ha mer kontroll over innholdet. Vi har også møtt med Avisa Oslo, fordi vi erfarer jo at våre innbyggere blir opptatt der, for eksempel ungdomskriminalitet, og det skjer noe, og kommentarfeltet der. Hvordan modererer de når noen ungdommer begår noe, eller at det er situasjoner, hvor vi spilte inn og vi tenkte, og fikk en dialog rundt det. Vi har også hatt om konspirasjonsteorier, for vi ser at mer grunnlag for hat også er at desinformasjon, at folk har veldig forskjellige grunnlag for å forstå verden. Her ser dere noen av de kommentarfeltene. Vi har en side med 70 000 følgere, som liksom er hovedsiden vår, og det vi har ansvar for på Oslo kommunes sider. Her er det da, dette er for to år siden, tror jeg, eller dette det er om Pride. Og den andre er jo da koronavaksinen, hvor vi fikk utrolig mye konspirasjonsteorier, og dere er noen forferdelige folk som vaksinerer, altså. Alle disse tingene, så er det å balansere, altså. Vi skal prøve å balansere et ytringsrom hvor både det er lov å være uenig med oss som kommune, med hva vi foretar oss, men vi skal ikke godta hat og hets eller andre ting som er ved å diskriminere. Og den balansen begynner vi å jobbe med. Så her har vi valgt å svare ut, men så finner vi ut, kanskje av og til så skal vi ikke svare ut. Kanskje vi skal bare si at denne diskusjonen stopper vi. Vi er en informasjonsside og ikke diskusjonsforum.
Vi lagde da en modereringsplakat som da gjelder for alle som driver kommunikasjon i Oslo kommune, hvor hovedformålet å fjerne hets, konspirasjonsteorier, hat og annen form for feilinformasjon. Og den da blitt utarbeidet da med forskningsmiljøer, med Institutt for samfunnsforskning, som du så Marianne Nadim har vært innspilt, NRK har vært med. Vi har snakket med ulike aktører som de fremste på moderering, som da har jobbet med det, og så den ord betyr en viktig plan for oss at det følges opp, ikke at den blir liggende i skuffen, men jeg vil at dere skal merke dere den, for den skal følge opp. Og det et hobbel av ting vi skal gjøre for å jobbe med hatforytring. Her ser dere en workshop vi hadde, det med STL, det med trosmiljøene, hvor vi snakket om hvordan den påvirker feeden oss, det sammen med faktisk.no vi gjorde den. Da snakket vi om hvordan sosiale medier kan bidra til oppbildene mellom miljøer, og hvordan vi kan jobbe sammen om det. Hvordan kan vi har noe som heter 10 regler for konstruktiv dialog, hvor vi snakker mer direkte sammen og lar seg ikke spille opp. Men også hvordan de opplever religiøse ledere, sosiale medier, og hvordan de kan splitte oss. Vi har også hatt en utstilling på Deikmann, den offentlige debatten for alle, hvor da deltakerne kunne gå rundt, modereres kommentarer. Hvem du på den offentlige debatten på nett? Vi ønsker å reflektere med innbyggerne, hvordan de selv også kan bidra. Fordi det en ting hva vi som kommune gjør, men også bevisstgjøring om hvordan det skader og hvordan man kan jobbe med det. Den var åpen en masse tid. Jeg ser noe av tingene vi svarte på hvordan er tonen på nett. Jeg synes det skummelt å debattere, sier jeg. Jeg redd for verbale angrep. Mye hat, sterke meninger, nyanser, det kommer an på hva vi diskuterer. Noen temaer leder til mer hat. Mange politikere trekker seg fra debatten, for tonen er så her. Hva kan du bidra til å gjøre da? Her noen utdrag. Nei, forsøk å møte falske fakta med fakta. Rapportere hatforytringer. Det har vi snakket om videre, anmelde meg kanskje, rapportere om det. Og at man skal prøve å høre og snitt, sier jeg, selv om noen er frekke mot meg. Vi har også hatt workshops for sosialarbeidere, politi, lærere og elever, og det går jo på den nye ytringskulturen på nett, blant ungdom spesielt, hvor man ser for eksempel en relativisering rundt rasisme, hvor humor for eksempel har blitt en veldig viktig del i den internettkulturen, hvor mener blir delt, og ja, men det bare humor, det sarkasme. Så flyttes yttergrensene hele tiden, og så det elever som opplever det som sagt opprørende. Veien videre så skal vi da gjennomføre Oslo snakker på tre bibliotek, Deichmann Lindeberg, Deichmann Majorstua, Deichmann Tøyen, og vi skal ha kontroversielle spørsmål, men vi skal invitere de innbyggerne som ønsker det til trygge rom, hvor de kan debattere og prøve å få en uenighetskultur, hvor vi trekker folk ut i det offentlige rom igjen, og det er ikke noe feil. Så det skal vi gjennomføre, og vi skal også da lage et moderat program for sosiale medier for frivilligheten, sivile organisasjoner, hvor Oslo kommune skal gå i bresjen, for hvordan de som driver frivillige Facebook-grupper og får opplæring i hvordan de kan moderere samtalen, både i varet av ordskiftet, men også utestenge hat og hets fra sine kommentarfelt. Det er mange som er usikre. Hvordan skal vi gjøre dette? Vi har fått mange henvendelser fra bidelen når vi begynner dette arbeidet. Men hvordan kan vi moderere samtalen, vi som driver dette frivillig? Hva skjer på Eivirup? Furuset for, altså. Det er så mange bidelsgrupper som vi tenker da vi kan bistå med og hjelpe til å forbedre ordskiftet. Så er det vi har avsluttet med denne. Det en kommentar fra oss da, som svarer ut på den siden vår. Dere som sitter og svarer på kommentarer på Oslo kommune, er man helter dere også. For alle negative kommentarer dere man dealer med, vet vi at det mange som setter frys på jobben dere gjør. Takk! Vaksinasjonsstatistikken viser at det liten grunn til bekymring, så dette tar med et smil og en god dose faktakunnskap. Så litt humor har vi også når vi skal svare ut. Og vi skal svare ut, vi skal være venlige, vi skal møte innbyggerne våre, men vi skal ikke akseptere hat og hengs og trusler. Tusen takk, Martin. Da ønsker jeg velkommen til siste innleggsholder, Usman Mushtaq. Usman er byråd for arbeid, integrering og sosiale tjenester. Han er lege, økonom og ble headhuntet av selveste helseministeren i Pakistan under pandemien. Og nå er Oslo kommune så heldig at vi har fått han tilbake for å være byråd for oss. Takk skal du ha, Nusibe. Hører du meg? Ja. Jeg ble litt sånn satt ut nå, fordi jeg litt usikker på hvor jeg bør starte. På den enden så jeg også opprørt, trist og lei meg når jeg hører
Anna, det du sier, og Adam, det du beskriver som kommer i rapporten. Sofia, vi har kjent hverandre lenge, og jeg har fulgt med hvordan det har vært for deg, og spesielt mange andre kvinner, også i Oslo-politikken. Oslo er en spesiell by i Norge. Ikke er den bare stor, men det er også en by hvor over en tredjedel av befolkningen har flerkulturell bakgrunn. Det er en by hvor det finnes områder hvor den flerkulturelle befolkningen er faktisk majoriteten. Søndre Nordstrand er et av de stående Grorud sentrum øst. Og jeg ble oppfordret egentlig til å fortelle litt min historie inni politikken. Og det måtte jeg tenkt veldig mye på, fordi min hverdag har vært preget av at jeg har vært oppvokst i et område hvor jeg ikke har følt meg veldig liten. Det stemmer jo ikke for veldig mange folk som er vokst opp med flerkulturell bakgrunn i Norge, som gjerne da er minoriteten, Fossum Delbydel. Og også har jeg også vært liksom veldig trygg i lokalmiljøet. Så hver gang, altså utenom den ene hendelsen på håndmiljøet, Benjamin Hermansen, som var liksom en politisk vekkelse, så tenker jeg at jeg har alltid følt meg veldig trygg. Så hver gang det har kommet noen trusler, så tenker jeg, kom en tur innom Stovner. Så kan vi snakke, det er Stovner-gruppen som kommer ut. men jeg bare sier liksom at det måtte, føler jeg liksom har ligget litt i grunn for mitt engasjement, at jeg føler meg veldig, veldig trygg fra den byen jeg kom fra, og det handler litt om at sammensetningen i den bydelen er slik den er, og jeg vokste opp på den måten her. Altså, hvis dere har lest boka til Tristan Shakar, så vet dere hvordan vi har hatt det. Det jeg beskriver, jeg tror for ganske mange mennesker, hvordan oppveksten har vært. Men altså, den politiske oppvekkelsen for veldig mange i min generasjon handlet om diskriminering og rasisme, altså Benjamin Hermansen, og så handlet det om spørsmål knyttet til internasjonal geopolitikk, frihetskampen til Palestina, Kashmir, Irak, Afghanistan-krigen. Det var sånn jeg tror alle i min generasjon som jeg vokste opp med ble engasjert, og mange av dem ble også faktisk engasjert i politikken. Det som er annerledes for meg, og du sa det så fint, at det å være mann, det spiller faktisk en så stor rolle. Jeg har faktisk ikke opplevd det hatet og diskrimineringen på samme måten som Sofia har gjort. Og det kan på en måte henge sammen med at kanskje er det fordi at jeg er en fagperson som kom inn den veien og snakket egentlig ikke så mye om, veldig sannsynlig, som snakket så veldig mye om problemstilling knyttet til minoritetsbefolkningen eller flerkulturelle befolkningen. Så et element at det er en mann, og på en måte det peller liksom lettere av. Det er faktisk bare noe nylig at HRS og dokumentet som talte med meg, det skjedde bare for noen måneder siden liksom, og det treffer ikke så hardt når man da også sitter i posisjon og har ganske mye makt. Men jeg engasjerte meg i politikken fordi jeg var interessert i de globale spørsmålene, jeg var interessert i global helse, og så var jeg interessert i ulikhet. Det var egentlig først når jeg begynte å engasjere meg internasjonalt at jeg så tilbake og tenkte, dæven, Oslo er en delt by. Dæven, vi må gjøre en skikkelig innsats her, og sørge for at vi greier å få de generasjonene som kommer, gi dem en optimisme som er helt nødvendig, fordi det er ikke helt sikkert at ungdommen kommer til å ha den optimismen som for eksempel jeg føler at jeg hadde. Vi ser det nå, går rundt og snakker med ungdommer i ytre by, når de har mistet helt lysten, fordi de føler at de er utenfor. Altså, engasjere seg i politikken er på en måte et ganske langt steg, men det å bare tenke at jeg kan ta høyere utdannelse, jeg kan få fagbrev, jeg kan få jobb, bare det i seg selv er et stort problem. Og dessverre så er det sånn at vi har tillatt, og jeg er helt enig, altså ytringsfrihetsfundamentalistene, at vi har tillatt i et så stor plass i samfunnet vårt, så sørger det for at mange velger og vegrer seg om å delta og engasjere. Ikke bare i politikken, det er på en måte ytterste konsekvensen, men vi hadde en mye større problem med utenforskap.
sånn som meg, som Sofia, så jeg, kanskje noen mindre glad Sofia, men sånn som meg, så vi velger også liksom å selvsensurere oss. Du er mye tøffere, Sofia, men jeg velger for eksempel å selvsensurere om ting jeg mener, fordi jeg vet hvordan debattklima er. Det har reelle konsekvenser for både politikere og for folk. Også er det så sånn at i Oslo så er den type spørsmål, det er ikke et nice to have-diskusjon. Dette er ikke en diskusjon som vi tenker at det er fint hvis vi greier å løse det på siden, men boligkrisen og arbeidsledigheten er viktigere. Dette her faller helt i hjertet av en av de største problemstillingene vi prøver å løse. Ord betyr noe, handlingsplan, det er en bred politisk enighet bak det, men vi må gjøre mye mer. Altså, vi har liksom alle disse handlingsplanene, men politikken må sørge for at vi ikke bare skaper gode og bedre holdninger, men at vi tar et aktivt standpunkt. Jeg føler at vi gjør ganske mye, men jeg vet at vi må gjøre mer. Også vil jeg bare si at den utviklingen vi har sett med sosiale medier, altså vi snakker veldig mye om Facebook og Instagram, men sosiale medier er også mye mer enn det. Vi ser at vi har et mye mindre syn, altså oversikt over hva som for eksempel foregår på TikTok, hvordan unge mennesker, altså jeg har alltid vært liksom fremtidsoptimist og tenkt at det er de liksom generasjonen som vokser, de kommer til å ha sunne, gode holdninger om det mangfoldige samfunnet vi har. Det er ikke sikkert. Og det er mindre sikkert etter koronapandemien. Altså alle disse konspirasjonsteoriene som har greid å vokse, de spirene som har greid å vokse, ikke bare i Norge, men i veldig mange deler av verden. Altså det gjelder faktisk egentlig hele verden, men det skjer også her. Det er problematisk, fordi du har en ny generasjon av unge menn og kvinner, og spesielt da gutter da, som vokser opp med ganske trøblete forbilder, og de har en plattform. Det er helt utrolig hvis du snakker med våre folk som jobber med utekontakter, altså jobber med barn og unge i vestlige bydeler i byen vår, og østlige bydeler i byen vår, og du snakker om hvor mange av de ser opp til typer som Andrew Tate, så er det overraskende mange, og det gjelder på tvers, og det fører også til at vi kan komme inn i en ny syklus av hat og hatytringer mot folk som oss, som blir fremstilt som woke, ikke sant? Amina, du er woke, ikke sant? Og Sofia, du er woke, og jeg er woke. Det skal vi liksom kjempe imot. Så jeg mener helt oppriktig at den jobben som Oslo-politikere må gjøre, altså ta ansvar for Oslo selvfølgelig, altså nasjonalpolitikk og den ting, men det er å sørge for at vi greier å skape tillit mellom vår befolkning, mellom de tjenestetilbudene vi gir, at vi i det minste ikke diskriminerer, at i hvert fall i møte med det offentlige, det er det minste vi kan gjøre. Og det krever også at vi har, Anna, du nevnte det, at vi har ledere i alle nivåer, folk ser seg selv igjen. Det at du greier å se deg selv i de folka som styrer, de folka som bestemmer, det er utrolig, utrolig viktig. Og så vil jeg bare liksom, kanskje ende på en positiv note, og det er at det er kommunevalg. Negativ med kommunevalgen er at minoritetsforvaltningen, de bruker jo ikke, de, veldig mange velger jo ikke å bruke stemmen sin, av mange ulike årsaker. Det går litt sånn opp og ned, men i kommunevalg så er det veldig lang valgdeltakelse. Det er et demokratisk problem. Fordi alle vet at valget i Oslo blir bestemt og avgjort av antall minoriteter med flere altså kultur og bakgrunn som bestemmer seg for å stemme eller ikke. Det gjelder i år også. Men samtidig, selv om det er vanskelig å være politiker og være minoritet, spesielt det å være kvinne, synlig minoritet, en transperson, så har vi aldri sett flere med minoritetsbakgrunn som stiller til valg. Listene våre er fulle av unge mennesker som virkelig har lyst til å prøve seg. Og det er vårt ansvar å ta vare på dem. Vi har, altså her må partiene også gjøre en jobb og sørge for at vi tar vare på våre egne. I bydelsutvalgslistene våre, bystyrelistene våre, så er det spekkfullt av folk, unge mennesker, håpfulle, som ønsker å styre og ta makt, og det tenker jeg er utrolig positivt. Så alt er ikke helt mørkt.
det finnes folk der ute som virkelig tør, men jeg tror at ting kan snu seg raskt, og vi kan gå glipp av den gyllene muligheten vi har av at det finnes så mange unge mennesker som interesserte, at vi kan gå glipp av dem hvis vi ikke adresserer de problemstillingene som blir beskrevet. Vi skal gjøre vårt ytterste, vi skal stille krav til oss selv. Og så har jeg alltid tenkt at jeg har bare vært byråd i 6 måneder, men jeg har tenkt at først må vi stille krav til oss selv, og så skal vi begynne å stille krav til andre. Næringslivet, sivilsamfunnet, resten av samfunnet. Og det tenker jeg også at vi må bli enda flinkere på, fordi det gjelder ikke bare offentlig sektor, det gjelder også næringsliv. Mye av den motivasjonen som man mister når man er ung og er flerkulturell bakgrunn og ønsker å på en måte gjøre bra, er at man blir rejected. Og mye av det skjer også i næringslivet. Så her må vi som samfunn steppe opp. Jeg tenker at Oslo har alle de rette ingrediensene til å vise vei, og det kommer vi også til å gjøre. Takk. Takk, Osman. Vi startet 5 minutter over tiden, så vi kommer til å fortsette å gå frem til 14.35, om du må gå, også her dere paneldeltakere, så har vi stor forståelse for det. Men bare så at vi får den tiden vi hadde tilrettelagt for spørsmål. Osman, hvis du fortsetter som byråd etter valget, hvilke prioriteringer vil du da gjøre for at handlingsplanen Ord betyr noe blir fulgt opp, og at den blir fulgt opp på en måte som er konkret og handlekraftig? Jeg har faktisk tenkt mye på det, og det er 3-4 grep som jeg har lyst til å ta. Jeg tenker at Ord betyr noe var en måte følte oss en stikkevei, men det er ikke nok. Jeg tenker spesifikt på synlige minoriteter, at selv om mangfoldet vårt blir trua, så er det spesifikt synlige minoriteter som det går aller mest utover. Og for de så må vi ha en spissa, retta innsats. Det er dessverre så primitivt som, er du mørkere i huden? Jo mørkere du er, jo verre er det. Er du en muslim, spesielt en kvinne som bærer en hijab, jo verre er det. Er du en person som bryter med kjønnsnormer, og du er en transperson, så kommer du til å bli utsatt. Så en spesifikt rettet innsats mot synlige minoriteter. Nummer to, vi skal måle oss selv, og sier nå helt tydelig ifra at for eksempel den rapporten vi hadde fra KYFO, som kom rett før nyttår, som målte, veldig ubehagelig for oss, som målte Oslo kommune hvordan vi er i møte med vår befolkning. Det kommer vi til å fortsette å gjøre, og gjøre det periodevis, og vise det til våre ledere som styrer liksom våre etater og bydeler og styrer etter det. Nummer tre, at handlingsplanen, altså vi lager en konkret handlingsplan for å rekruttere flere ledere inn i Oslo kommune. Mangfoldskompetanse, helt essensielt, du nevnte det. Det er noe av det viktigste vi har behov for i Oslo. Noen av områdene i Oslo, en barnehage i Holmlia har 40 språk. Hvis ikke du har mangfoldskompetanse, så kan du ikke lede den barnehagen. Du kan ikke være leder i den bydelen egentlig. Så det kommer til å satse tungt på. Vi har allerede lansert en handlingsplan som kommer til å bli vedtatt før bystyreperioden er ferdig. Og så kommer vi til å måle oss på måltall i forhold til hvor mange ledere har vi i kommunen som har flerkulturkompetanse. Hvordan måler vi i forhold til KYFO-rapporten og så videre, og det samfunnsansvaret vi skal ta. Så vi skal være veldig ambisiøse. Hvis man tenker på hatprat og hatefulle ytringer fra en skala fra 1 til 10, hvor det som er straffbart ligger fra 8 til 10, så er det ganske mye grovt, du kan si. Du kan true på et ganske grovt nivå, uten at det er ulovlig eller straffbart. Du sier, Hatem, at ansvaret ligger hos Justisdepartementet, ansvaret ligger hos regjeringen. Vi valgte å ikke invitere regjeringen til denne panelsamtalen i dag, men vi har flere ansvarlige på kommunalt nivå. Jeg tenker også det at ytringsfriheten står så høyt i Norge, og at man hele tiden snakker om viktigheten for diskusjonsforum, for at meningsmotstandere får til å møtes. Hvordan løser vi denne floken? Hvordan er det vi får til å beskytte mennesker med minoritetsbakgrunn, synlige minoriteter som ønsker å ytre seg, samtidig bevare ytringsfriheten, og samtidig ikke gå på tverke av
idealet og verdien om åpne møterom? Ja, for meg så er det jo ganske enkelt. Veldig mye av det som kommer av altså, hets og trusler og trakassering er jo ikke en del av debatten. Altså det er jo bare, altså, det er skikane. Det er skikanøst. Altså tidligere hadde jo æreskrenkelser, altså det var faktisk lettere å få dømt folk av æreskrenkelser. Og det er jo det man holder på. Men, altså, man er jo, altså det er jo rett og slett utrolig dårlig kutyme, dårlig folkeskikk og helt tatt det. Men strengt tatt så er det hensynsløs atferd, altså, som også er straffbart. Det er jo bullshit at ting ikke straffes. For det har ingenting i debatten å gjøre med det rent skikanøse. Altså, hvis du er uenig med noen, så kan komme med argumentene dine. Ikke skikanere person. Det er faktisk straffbart per nå. Utfordringen der er jo bare det at man har bygget opp dette som en del av ytringsfriheten. Som det jo egentlig ikke er. Altså, å skikanere mennesker er ikke en del av ytringsfriheten. Du kan ikke gå ut på gata og så rope etter mennesker. Altså, det viste jo her om dagen, altså, hun ene fra Alternativ Media, som da først brøt inn i vår nynazistisk media, som først brøt inn i vårt programarrangement, og så fulgte etter Sofia og begynte å rope etter henne, ble så bortvist i 48 timer fra Arendal sentrum. Hadde hun sagt og skrevet akkurat det samme på siden til Sofia, og liksom trakassert og... De jager jo i flokt, altså det er mange som gjør det da samtidig, så hadde de ikke fått noen reaksjon. Men det er jo fortsatt straffbart. Så jeg, helt ærlig, jeg mener som jurist at vi har et påtalemyndighet og et rettsvesen som ikke fungerer for minoriteter. Og det gjelder jo altså, Antonsen-saken, seriøst. Liksom. Vi har et rettsvesen som ikke beskytter oss på noen som helst måte. Jeg er jo litt enig med, altså, jeg har også litt den følelsen noen ganger etter jeg kom igjen, men det er jo litt med oppveksten jeg har, og jeg har vært soldat og helt klart og vektet og alt noe sånt, men det er ikke sånn man skal ha det. Altså, vi kan ikke ha en samfunn hvor vi er nødt til å beskytte oss selv, og ha de kameratene vi hadde fra barndommen, som kanskje ikke alltid er, alle er snille gutter, liksom. Det er ikke sånn vi skal ha det, vi må faktisk ha et samfunn der, altså, minimumet er jo, altså nattvekterstaten, minimumet er jo at politiet beskytter oss, selv for liberalister. De ytterste liberalistene mener jo at politiet skal være der, og at vi har liksom vekteren som sørger for ro, orden og trygghet. Og det her er faktisk trygghet det går på. At du skikaneres på den måten, utsetter folks trygghet. Og der er problemet. Rett og slett, vi har et rettsvesen som ikke fungerer for minoriteter, det fungerer for majoritetene. Og vi har også majoritetspolitikere som holder kjeft når kollegaene deres trakasseres, partikollegaer trakasseres og holder kjeft. Selv om du sitter helt på toppen, så holder du kjeft. Det er ikke ofte jeg har hørt det er ikke ofte jeg har hørt Raimond eller Jonas gå ut og snakke om hvordan andre politikere trakasseres. Så det er de på toppen som er hvite middelalderne menn som må ut og snakke om det selv også. For det kan kanskje dempe litt. Men så er det, helt ærlig, det er faktisk et justisproblem. Det er ikke allmennkjent om hvordan man rapporterer om hatefulle ytringer. Du nevnte det i ditt innlegg, Martin. Hvordan er det man går frem? Hvordan er det man sier ifra? Hvor er det man sier ifra om man opplever, har blitt utsatt for, eller ser noen som blir utsatt for hets- og hatefulle ytringer? Det er godt å spørre om det, fordi at vi ser at det blir mer og mer aktuelt etter det arbeidet vi har gjort, så vi dykket inn i det, og det er jo som sagt, noe er helt uspiselige holdninger, noe er helt over streken som må anmeldes, altså punktum. Politiet har jo en egen tipstelefon, og det har også en hatkrimgruppe som har blitt nå nasjonalt på Manglerud, som vi tenker i hvert fall de lokale, alle bydelene har en saltokoordinator, og hvis du sier til en saltokoordinator at for det er bindeledet mellom Oslo politidistrikt og Oslo kommune, tar opp problematikken der, så er de forpliktet til å ta dette opp med Oslo politidistrikt, som vi også har et tett samarbeid med hatkrimgruppa. Hvis spør du meg personlig, så synes jeg det er alt for krevende å finne fram. Jeg jobber i feltet selv, jeg vet jo at det kan være krevende å finne fram på Oslo kommunes sider, men også finne fram til disse tipstelefonen, for da kan man legge inn screenshots og gi et generelle tips også, ikke nødvendigvis anmelde, men også tips. Hvis du ser noen bli utsatt for noe, så kan du også da anonymt sende inn deg, og det blir etter det foredraget jeg var i går på, så blir flere oppfordret til å gjøre det på den tipstelefonen til politiet. Så den kan man søke opp og se hvordan det fungerer, men da kan man også da
legge inn bilder anonymt. Men jeg tror nok det må være mer utadrettet arbeid, og jeg tror at vi har for liten anmeldelsesrate, sånn som jeg vurderer også. Vi ser jo det blant ungdommene som er vår hovedmålgruppe også, at det er ting på skoler og sånt som slipper igjennom, og vi kanskje sier at nå har man prøvd mange holdningsskapende tiltak, men nå er kanskje tiden inne for at skolen må sette foten ned og sette et eksempel. Dette anmelder vi til politiet. Ja, og så blir jeg pusha om å dra, fordi det er en debatt som skal deltatt på, men jeg vil si at akkurat det med anmeldelse utrolig viktig, fordi politiet sier jo selv at de ønsker at folk anmelder. Det er det vi, når vi snakker i politirådsmøtene, så er det jo en diskusjon om det. Og så er det sånn at jeg tenker at vi kan styrke diskrimineringsvernet utenom det som trengs anmeldelse også, fordi det er som sagt at det er liksom mye som ligger i gråsvålen. Og der må vi ta et tak da, og selv om på en måte en del saker blir henlagt, så kan det fortsatt få konsekvenser, og der må vi som offentlig og også sammen med private næringslivet sørge for at vi styrker det diskrimineringsvernet. Og siste jeg bare sier liksom, i forhold til det med Raymond og majoritetspolitikere, altså mye av den kraften Oslo har hatt i det siste med handlingsplanet, det er drevet av Raymond. Han tok for eksempel Lan Marie Berg ordentlig til forsvar og er en person som jeg opplever ikke bare støtter, men pusher frem dette arbeidet. Så bare hadde til forsvar. Jeg måtte forsvare sjefen litt, ikke men jeg er enig, og jeg, det er ikke så mange år siden, faktisk bare 2-3 år siden, hvor vi hadde en hel rekke av justisministre som sa helt sånn crazy ting, og statsministeren ikke sa noe, uten at jeg skal si noe mer om det. Ja. Men du har helt rett, ikke sant? Så majoritetspolitikere har også et ansvar som de må ta, og det tar de ikke ofte. Tusen takk for din deltakelse, Usman. Vi rekker akkurat du for en kommentar. Amina får et siste spørsmål, og så må vi rappe opp. Vær så god. Jeg skulle bare si akkurat det rundt anmeldelser, så er det jo litt sånn trøstløs at man må være den som anmelder. Altså, det å måtte ta ansvar for å gå da til politiet, du må anmelde saken. Det er ikke alle som får fotballforbundet med seg, sånn som Bakenga hadde her om dagen. Det er ikke en lett prosess å gjøre det heller. Og når saken nesten alltid blir henlagt, så skal du da ta deg den tiden hver eneste gang. Altså, det tar en arbeidsdag. Og de fleste har ikke en arbeidsdag og sløser på noe som ikke fører til noe. Så da, selv om hatringgruppa, ja, den funker ikke, sorry. Antonsen-saken er bevis for det. Fordi den er faktisk helt lik som Bernt Hulsker-saken, der det også ble definert at han mente det som humor i dommen på Bernt Hulsker-saken. Mens Antonsen-saken er definert at det er humor. Men det fungerer ikke. Påtalemyndighetene fungerer ikke når det gjelder det hatefulle ytringer. Vi har ikke et fungerende rettsvesen når det gjelder diskriminering. Vi har ikke et fungerende rettsvesen når det gjelder diskriminering på andre måter med diskrimineringsnemnda heller. Det er vel tatt opp stort. Altså, der skal det evalueres gås gjennom. Så vi har ikke et fungerende. Nei. Amina, du har fått veldig mange spørsmål her på Slido, men vi rekker dessverre ikke å gå gjennom de. For nå er vi over tiden. Jeg er allerede satt over tiden. Men avslutningsvis, hvordan orker du? Nei, altså, først og fremst så må man ikke la seg demotivere av det som vi hører her i dag, eller andre steder. I 2018 så hadde vi en minidemonstrasjon mot at enkelte høyreekstreme partier fikk lov til å ta stand her i Arendalsuka. Og vi hadde runder med Arendalsuka i forhold til hvordan de stilte seg til dette, og da rasister og høyreekstreme, altså få lov til å ha stand og få spillerom og holde taler med mikrofoner midt i byen, hvor de klubba oss ned og mørte at nei, det var ikke noe problem. Jeg vet ikke hvor mange det var her, men noen av dem var der. Yay! Og så syntes jeg at de var gærne som holdt på med det, for det var jo ytringsfrihet og bla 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 bla. I 2019 så var de kastet ut. For det gikk ikke an å holde på sånn. De kunne ikke gi tale og scene til nynazister midt i byen. Så det funker.
Det er jo ikke sånn at det ikke fungerer, men det krever folk. All honnør til dere som er her i dag, og som holder på. Fordi det krever at man står på, men det er mye som man kan få til også. Jeg er også enig i at vi har en utfordring når det kommer til jussen, og hvordan den håndheves. Det har vi. Og så en siste ting, og det er at det er kanskje en brandfakkel her på slutten, I'm sorry. SV har jo, som dere som kommer her i dag, så kommer det mange gode forslag til hvordan ting kan gjøres bedre i forhold til å få mangfold inn i, ikke bare i helsesektor, unnskyld for at jeg bruker det også som et eksempel, helsesektor er fantastisk, og alle de hender de kan få der de trenger de. Og den kompetansen helsesektoren har, den trenger vi også på toppen. Men den er ikke der. Og det tar for lang tid, så SV har faktisk gått inn for å kvotere. Og det er upopulært. Og man sier, nei, vi skal ikke kvotere inn, og det, man må på en måte komme naturlig. Ja, men det kommer ikke naturlig. Hvor lenge skal vi vente? Så vi må våge å se på upopulære løsninger, og tvinge de inn, for vi ansetter de som er like oss. Og, hvis, og dette vet vi, og i forhold til forskningen tal, så hvis vi skal få flere inn, ja, men da må vi få det inn, og så kanskje det kan komme naturlig, men vi må bryte opp de dørene du holder med. Hvor lenge skal vi bade med det her? Spørsmål om hvordan nei, beklager, nå mister jeg meg. Spørsmålet om hvordan å engasjere flere flerkulturelle mennesker i politikken, det spørsmålet har vi hørt mange ganger, og det har vi hørt over lang tid, og spørsmålet støttes ofte opp med statistikk om lav valgdeltakelse og manglende brune fjes i det politiske livet. Og sånn som Osman sa, så er det egentlige svaret svært komplekst. Jeg tenker også på det han nevnte med Sesan Chakar. Det er i hans siste bok et fantastisk avsnitt med en far som har BBC med internasjonale politikk fra hans hjemland på kontinuerlig 24 timer i døgnet. Han er politisk engasjert. Han får kanskje bare ikke plass i det norske samfunnet til å vie sitt engasjement her. Og samtidig så sitter vi i Rådet for flerkulturelle minoriteter og Rådet for flerkulturelle minoriteter i Arendal med et annet perspektiv rundt dette med hvorfor det er utfordrende for flerkulturelle mennesker å engasjere seg politisk. Og en av grunnene er selvfølgelig på grunn av hets og diskriminering. Vi hadde en fantastisk samtale i går. Vi to råd. Vi satt ved vannkanten. Sola skinte. Og flere av de som har jobbet politisk i Arendal over flere tiår fortalte om sine erfaringer med å være politisk aktiv i en tid som var mye hardere i Arne Myrdals Arendal. I en tid hvor svært få var positive til det flerkulturelle Norge, hvor tanken fortsatt var at vi bare var her midlertidig, at vi bare var her på besøk, at vi selvfølgelig skulle dra tilbake til våre egne land, vi skulle ikke ta permanent plass, hverken i et storting eller i et bystyre, hvor også lovverket og arbeidet for å forebygge mot hets og diskriminering og hatefulle ytringer var fortsatt svært lav. Og samtidig valgte disse menneskene å engasjere seg. De valgte å sparke inn dører, de valgte å kreve plass rundt bystyrebord og engasjerte seg politisk, og sitter nå flere av dem i det flerkulturelle rådet for minoriteter i Arendal. Og våre muligheter til å ta plass i dag, til å kreve tydeligere tiltak mot hets og diskriminering, er en refleksjon av et langt arbeid. Et langt arbeid som har blitt lagt ned av de som kom før oss, og som har jobbet hardt over lengre tid. Engasjementet og mangfoldet i politikken har faktisk alltid vært her. Til tross for høye barrierer, til tross for konkret og til tider voldsom motstand. Vi takker dere for engasjementet, for det dere har gjort før, og for dere som orker å stå i stormen i dag. Takk til dere som kom på denne samtalen.